match I dag. Vi ønsker spillerne og dommerteamet, anført av Ola Hobber Nilsen. Velkommen ut på matta I Sarpsborg. Kokk får sin debut fra start I midtforsvaret. Karstensen kommer også inn og debuterer for Sarpsborg, mens Jo Inge Berge. Mål. Dette laget Hans-Erik Ødegaard mønstrer til dagens kamp. En endring fra laget som slo Haugesund, det Stefan Johansen. Så det godt lest av Vetle Valle Egli. Og her det masse rom for Sandefjord. Eman Markovic. Tebo spurter for å ta Markovic. Går ikke frem, men forstyrrer han akkurat nok til å ødelegge I avslutningsøyeblikket for Eman Markovic. Kompakte nå, Sandefjord. Flott ball ut mot Vikne. Vikne til Karstensen. Dette farlig. Inn foran, og der Jo Inge Berge. Prøver seg på en frekk avslutning. Stefan Johansen ser at Ørja Sæter vil ha ball. Flott medtak av Ørja Sæter. Går I bakken. Vil ha straffespark og får det. Får vi den på nytt. Flott medtak av Ørja Sæter. Drar seg forbi. Her kontakt. Faller. To skåringer. I Eliteserien legger på straffe. Mot Hugo Keto nå. Og den setter han I hjørnet. Sarpsborg opp I 1-0. Fra Stefan Johansen. Det en god ball, og så det Tebo som ikke klarer å styre den mot mål. Spiller etter Christian Mikkelsens hjerte, skal vi tro, Stefan Johansen. Mikkeng, det flott gjort. Markovic mot Risan Mørk får en tå på ballen. Mettler med mann I rygg. Spilles ut til Jakob Dunsby. Dunsby legger inn mot Rut Tveter. Over ham. Markovic på volley. Ikke nok trøkk I kula. Hjørnespark til Sandefjord. Så tett I Eliteserien nå. Hvert poeng teller. Kort variant. Ottosson til Valle Egli. Risan Mørk, Mettler, kan han skyte fra denne distansen? Det kan han, og det gjør han med bravur! 2,5 minutter har det gått når Sandefjord utligner. Et saftig skudd. Skal slå den inn. Til Tebo. Enkel for Keto. Spiller ut til Kristoffer Cheng. Tilbake til Dunsby. Skal han prøve seg fra distanse her? Det gjør han, og den holder Karl Johan Eriksson. Hører jeg seg etter. Valle Egli takler. Him på andre ballen. Him legger inn. Og her Karstensen, og der kunne han fått en drømmedebut. Jo Inge Berge. Så det Vikne som blir tatt av Anders Hiim. Jages av Dunsby. Finner Ørja Sæter. Ørja Sæter gjør dette nydelig. Finner Hiim igjen. Hiim kan legge inn. Og her meister! Får ikke avslutt på mål, men får en ny mulighet her, Sarpsborg! Og da går de opp I 2-1! Viktor Halvorsen! Via stolpen, innbytteren, formspilleren.
Sarpsborg tilbake I ledelsen. Se på Ørja Sæter her. Flott ball til Him. Der blåser Ola Håber Nilsen I fløyta. Sarpsborg 08 vinner 2-1.